Far, far. Yes, folkens, vi har endelig 150 subs, så nå er det giveaway time. Assassin's Creed Black Flag på PC. Opp, det er åpnet. Jeg har ikke sjekket om alt hva det er. Jeg kjøpte det her om dagen, så det er lønningen. Og jeg tar giveaway på det, for jeg har to av dem. Så jeg tar den her. Det er da den ene jeg skal giveaway på, og rett og slett ta giveaway på den, og det er utrolig kult. Giveaway, folkens. 105 subs. Og jeg må da i anledningen takke for 105 subs. Dette blir jo sånn 150 subs spesial, så alt dere må gjøre, det er å like. Kommentere «Jeg vil ha Assassin's Creed Black Flag». Og gjerne subscribe hvis du vil ha med flere giveaways, flere videoer av meg, og så videre og så videre, hvis du ikke har gjort det. Jeg kommer til å sjekke på kanalen om du har liket, og jeg kommer til å filme når jeg trekker, da bruker jeg random.org. Og jeg kommer til å dele alt her på Facebook, så det kan hende for det på Facebook. Det er ikke det nyeste, det har jo kommet, jeg vet ikke. Det har også kommet Unity når den giveawayen er ferdig eller stengt. Og jeg håper det setter pris på her. Det er jo et dyrt spill. Det er jo, det koster vel en 500 kroner eller noe. Det er jo et dyrt, og så er det utrolig bra. Det er jo, jeg fikk jo da, det er jo en giveaway til Agasho. Det er jo Edward Kenway, Pirate, Assassin Pirate, eller hva det kommer til. Jo, jeg lurer på noe. Kan jeg gjøre det? Kan jeg gjøre det der? Nei, da må man være i klira. Klira, vet du. Klira er greia. Skal jeg bare sette pistolen igjen? Hva er pistolen? Der. Så det er da Assassin Pirate. Men det er fortsatt den jeg gjør på. Assassin's Creed Black Flag. Edward Kennedy. Det er et utrolig heftig spill. Jeg har det på PlayStation 3. Det fikk jeg til jul i fjor. Så jeg håper dere vil være på giveawayen her. Og jeg håper dere setter pris på den. Og jeg håper dere vil fortsette å se på mine videoer. Selv om det er en giveaway. Og hvis dere er nye da, så klart. Så jeg må igjen si tusen takk for 150. Så det betyr mye. Så håper jeg vi snart ses igjen. Ha det bra.